I Drammen vi har todelt ledelse i Drammen, en administrativ leder og en fagleder. Og så er vi 84 navn på ansattelista nå. Det er en stor tjeneste. Ikke alle i fulle stillinger, for ganske, det er jo en god del som jobber i barnevernvakta også. Og Drammen er jo en by med 70 000 innbyggere. Det er sånn at 25% av befolkningen har ikke etnisk norsk bakgrunn. Og faktisk 31% når du ser på aldersgruppa 0-18 år. Det er ganske mange. Så det er liksom spesiell befolkningssammensetning i Drammen. Mm. Og vi ligger også veldig høyt på barnefattigdom, sånn i norsk målestokk. Det gjør jo noe med hvilke tjenester vi må tilby. Det overordnede temaet som vi skal snakke om i dag, da, det er arbeidsledelse. Og litt av grunnen, eller det når vi snakket litt tidligere, da, som du først hadde tenkt på det i forhold til, er de gangene ikke alt helt går på skinner. Hva tenker du rundt det? Vi er jo en veldig stor tjeneste. Vi er delt inn i 6 avdelinger med geografiske team og fosterhjemsteam og endringsarbeidere eller familieveiledere og mottak. Og det er klart at det å holde kontroll over en så stor gjeng og det å på en måte få til en ens praksis i en så stor tjeneste, det er jo nødvendig, og da må man jo ha det der, det blir noe med balansen mellom tillit og kontroll. Fordi folk hos oss er jo autonome fagpersoner som gjerne vil få lov å regulere sin egen hverdag, samtidig som vi trenger å levere faglig forsvarlige tjenester, og vi trenger å på en måte kontrollere at vi faktisk leverer faglig forsvarlige tjenester. Så i en så stor tjeneste så må vi jo da innføre noen typer kontrollregimer for å sikre at vi leverer det vi skal. Og det er klart det at det gjøres feil, det er ikke til å unngå. Tjenestene produseres av mennesker, så at det gjøres feil. Og da må vi prøve å lage en kultur hvor det at det er avvik, eller det at det gjøres feil, ikke oppfattes som negativt å rapportere innom, men at det blir en holdning til at vi må lære av feilene vi gjør, at avvik blir tatt imot positivt av ledelsen, sånn at vi kan lage læringsløyfer og se hvor i rutinene må vi gjøre noe med dette, for at ikke det skal skje igjen. Ja. Bra. Og da har du og ledergruppa di organisert dere litt i forhold til arbeidsledelse, litt sånn på bakgrunnen av det her. Ja. Ja, for da, vi har det vi kaller for nøkkeltallsmøter. Det er jo tall vi tar ut av familien, altså vårt fagsystem, hvor vi kan på en måte følge opp klientlistene i forhold til sånne tidsfrister på undersøkelser, på tiltaksplaner, på hva det måtte være. Og alle ansatte er innom sin avdelingsleder en gang i måneden knyttet til gjennomgang av nøkkeltall. Det kaller vi nøkkeltallsmøter. Det er ren kontroll for så vidt, men det fanger jo da opp forebygger fristbrudd. Kunne du ha sagt litt om hvordan du tenker rundt tema arbeidsledelse og forsvarlighet? Ja. For å få en forsvarlig tjeneste så er det jo først og fremst på en måte kvaliteten på de menneskene som jobber der. Verdiene, holdningene, hvordan sitter det i de menneskene som jobber der. Og selvfølgelig fagkunnskapen, så det å jobbe med å ansette de rette folka, ha gode intervjuer, drive mye HR, det er egentlig veldig mye HR-arbeid å være barnevernleder. Ansette de rette folka, og så ha regimer for å følge opp nyansatte, sånn at de får blir på en måte inn i den rette folden i forhold til å gjøre ting sånn som vi ønsker at det skal gjøres. Altså vi oppnevner en fadder, avdelingslederne følger opp nyansatte tett. Vi har sånn nyansatt veiledningsgruppe en gang i måneden med temaer som alle nyansatte skal igjennom. Og det er jo en måte å sikre at de nye kommer opp på et nivå hvor vi tenker at det er her vi skal være. Og så er det jo også behov for veiledning til de som har vært der lenge, og folk som har vært lenge i bransjen. Så vi prøver å lage veiledningsgrupper knyttet til ulike temaer. Vi har Alternativ til vold, har en veiledningsgruppe hos oss. Vi har en veiledningsgruppe med spedbarnsteamet på BUP.
Vi har internveiledningsgrupper. Ja. Så det er jo et forsøk på at noen kan spesialisere seg inn på temaer og få veiledning på spesielle temaer. Og at vi på en måte løfter kompetansen på området vi trenger å løfte kompetansen på. Mm. Så prøver vi også å ansette folk med annen etnisk bakgrunn, fordi vi har den befolkningen vi har. Mm. Så vi har ansatt etioper, og fra Nigeria, og fra Chile, med fagbakgrunn som sosialarbeider, og den kulturkompetansen, mm. og erfaringen med selv å ha migrert. Yeah. Jeg tenker det er veldig viktig i Drammen, at vi prøver å få inn flest mulig med ikke etnisk norsk bakgrunn også i tjenesten. Mm. Ja, og så har du forskjellige folk som ja, trenger å følge oss på forskjellige. Det er det. Folk er forskjellige, og alle vil gjøre en god jobb, og noen er kanskje ikke helt på rett hylle alltid. Så jeg tenker det å ta virkelig på alvor at folk må kikkes i kortene, også fordi vi skal sikre forsvarlig praksis, så har vi innført det vi kaller for arbeidsledelse, som er et møtepunkt mellom en avdelingsleder og en kontaktperson, annenhver uke, en time, hvor man kan få veiledning og snakke om hvordan man har det, og hvordan man har det med de familiene man jobber med. Mm. Men det er også sånn at avdelingslederne kan følge opp på tiltaksplan, på gjennomstrømning, på lista, på en måte, hva står du i arbeidsoppgaver nå, hva slags saker passer for deg. Mm. Og det gjøres nok vel. Folk har forskjellige behov, og dermed må avdelingslederne tilpasse seg litt hva den enkelte medarbeideren trenger. Da. Mm. Så noen har tatt opp på veggen på en måte, og sett på tiltaksplaner og jobbet konkret på tiltaksplaner. Mm. Andre trenger kanskje mer støtte på å jobbe med vanskelige temaer og hvordan de tar det med seg hjem og teknikker for å liksom slappe av på fritiden. Altså, det er veldig stort spenn da, på hva folk trenger. Mm. Så er det jo noen ganger at vi har ansatte som for eksempel henger veldig bakpå med skrivearbeid. Og så tenker vi at dette er ikke forsvarlig. De kan gjøre en god jobb ute i møte med, lite konflikter med foreldre eller klienter. Men hvis journalen ikke er à jour og det er store mangler der, så blir det på en måte ikke forsvarlig allikevel. Så jeg tenker at da må vi være modige som ledere og faktisk gå inn i prosesser som kanskje fører til at noen veiledes ut av tjenesten. Da. Mm. Men gjøre det veldig sånn ryddig og ordentlig, og lage mål for å komme à jour, følge tettere opp, gjøre avtaler med den enkelte ansatte om hvordan skal du på en måte komme à jour. Mm. Men noen ganger kan det være at det også er å synliggjøre at dine gode kvaliteter kan du bruke bedre i en annen jobb. Mm. At kanskje det å veiledes over i at det er miljøterapeut jeg bør være, kanskje ikke en saksbehandler eller kontaktperson i barnevern med så mye byråkratiske krav. Da. Mm. Så jeg tror at det er å passe på at vi har de rette ansatte til enhver tid. Da. Mm. Ja. Være ansvarlig på det. Mm. Ja. Er det noe mer du vil si? Vi begynner liksom å nærme oss slutten, men hvis du hadde vært en barnevernsleder som har sittet og sett på det her nå, er det noe du tenker man kunne ha lært da, som du sitter igjen med? Liksom det viktigste, hvordan dere organiserer dere i Drammen? Ja, jeg har blitt veldig opptatt av det med skjønn og skjønnsutøvelse, fordi at vi kvalitetssikrer jo skjønnet gjennom at vi har kompetente medarbeidere og med de rette holdningene på plass. Samtidig så er vi personer med mye i bagasjen som vi agerer på i en situasjon. Mm. Mm. Og det å lage systemer eller regimer som demmer opp for enkeltpersoners skjønn. Mm. Fordi at vi reagerer spontant i situasjoner og tenker at det og det er det rette å gjøre. Men hvis vi er flere som ser, ville vi da vurdere det samme. Mm. Sånn, vi har opprettet det vi kaller et akutt kompetanseteam, som alltid kalles sammen når vi har akuttsaker. Mm. Og det er fordi at da må flere drøfte akuttsituasjonen. Det er aldri en soloavgjørelse, hva som foregår i en akuttsak. Mm. Sånn at det å kvalitetssikre skjønnsutøvelse har jeg blitt veldig opptatt av. Mm. Og det er mye større slagsider på det å utøve skjønn enn man skulle tro. Mm. Jeg tror at å sikre det både gjennom forsinkelsesmekanismer på en måte, da, i det å måtte møtes for å drøfte en akuttsak,
så blir det jo en forsinking. Folk får tenkt seg litt bedre om. Man blir flere mennesker som blir involvert i avgjørelsene. Og at det bidrar til å kvalitetssikre og gjøre tjenestene mer forsvarlige. Mindre solo. Mindre solo, mer fellesskap. Mm. Ja, og mer ledelse. Ja, mer ledelse. Mm. Supert. Tusen takk. Jo. Tusen takk, Kari.